Gruppa vi skal treffe nå er en gjeng med idrettsfolk, egentlig. En er skapalpinist, en er kappgangfan, en synkronsvømmer, og den tredje, fjerde blir det vel, drev med mange idretter før musikken kom og tok han. Bandet representerer noe vi har hørt alt for lite av i Grand Prix-sammenheng tidligere. Jeg har sagt det før, og jeg sier det igjen. Grand Prix er en scene for nye og etablerte norske talenter innenfor alle sjangre, også rock'n'roll. Vokalist og gitarrist Lars Berg er også komponist og tekstforfatter. Lars har vært musiker siden 10-årsalderen. Bandet heter Bias, og de platedebuterer med albumet sitt i mars. Etter et år i studio er første låta klar. Her er Alf Magne, Einar, Ole Rally Rasmus og Lars i Bias med melodi K, Your Heart Belongs to Me. You can walk with me, baby, and you can talk with me too. And pretty soon we can maybe be a part of this too. And we can go through bad weather, and we can take on the storm. Tell it to your mother or your brother and your other pastime lovers. Well, tell your father that your heart from now belongs to me. You can take me up and you can burn me down. To your mother or your brother and your other pastime lovers. Well, tell your father that your heart from now belongs to me.